Hei alle sammen, velkommen tilbake til en ny episode med World of Tanks, med Jan Luke og Mad Hacks. Nok en gang så er vi på testserveren på patch 9.6. Vi snakket i forrige episode om at det var to premium tanker som var i tillegg på 9.6. Tank nummer to er en... hva for noe? En kinesisk-japansk... Japansk, kanskje? Ja. Må ikke blande landet her. 8 medium. Det er jo så like. Ja, ikke sant. Takk for den. Jeg har egentlig ikke spilt hverken live eller på testserveren i japanske. Så Mad Hacks, hjelp. Ja, nei, altså aller først så er det jo for de som kjører japanske høylevelede medium tanks, så er det jo kjekt å nevne at dette er et firikru i premium tanken, som matcher STB, STB-1, Type 1-16 og STA-1 helt perfekt. Så dette vil jo på en måte være en god premium tank for eksisterende tank-lineup i Japan. Når det er sagt, så er jo dette er jo en STA-2. STA-1, navnet STA, er en eller annen japansk merkelig forkortelse som ikke nødvendigvis blir Mitsubishi, men det har noe med det å gjøre, jeg ikke helt sikker på det for noe. Men STA-1 ble jo da, dette sånn etterkrigsmodeller som ble designet etter 2. verdenskrig, litt i samarbeid med amerikanere, for de hadde jo en liten impact, for, pun intended, på Japan. Så STA-1, STA-2, 3 og 4 tror jeg de kom til. Alt dette her ble jo utviklet fra 56 til 60 inntil de introduserte den tanken som har nesten overlevd til i dag, den som heter Type 61. Og 61 står da for årstallet tanken var laget. Så dette er en etterkrigstank, og den er da designet til å være smal og liten. Skal kunne passe på jernbanevogner. Mest mulig utstyr er spart. Japanske tanker hadde jo aldri noe stabiliseringsutstyr, som til en viss grad er ført over i spillet av wargaming. Dette er ikke noe enkle tanker å skyte med når du kjører. Det er ganske upraktisk. For å ta for oss da selve denne tanken, så kan vi jo se aller først at den har forholdsvis lav topphastighet, 47. Den har ganske dårlig hullarmer, 45 i fronten. Turret-armeren er 70. Du har en mantlet foran turreten, så det kan jo hende at du bamser litt på den. La oss håpe det. Det vil vi jo finne ut inne i spillet. Ja. Den har AP-loadout og heat-loadout på ammunisjonen. AP-en forholdsvis lav penetrering C på 185. Og heat er da faktisk veldig høyt, opp til 275. Det bør nevnes at heller ikke denne, dessverre, tanken har premium matchmaking, så du vil se T10. Og med det kan vi jo bare spekulere i hva Wargaming tenker, at her skal vi spamme gull eller premium ammunisjon, og det ser det ut til at du må gjøre litt, men jeg vet at Jan er en ivrig tilhenger av å kjøre med standard ammo, noe han sikkert kommer til å gjøre nå også, og da finner vi jo ut etter en runde eller to om dette her er ja. Viable mot T10. Jeg har tatt med noe hit, bare i tilfelle vi møter noen tier etter hvert, for å se først at jeg skyter en plass og ikke penetrerer, og så kjører hit og eventuelt penetrerer, så får vi se. Men nok skravling, vi redigerer opp, og så ser vi hva greia gjør. Ja, dette blir interessant. Sånn, da var vi in-game. Vi fikk tier med en gang, så da får vi se det. Jeg glemte å si hva jeg har av equipment. Jeg har gunrammer, vertical stabilizer og optics. Noe som for så vidt er en helt standard og bra line-up på akkurat denne tanken, tror jeg da. Den har forholdsvis gode gun-karakteristiske, altså den har aiming time på 2,1, jeg tror spreaden var... Det husker jeg ikke, 3, et eller annet. Ja, jeg nevner det. Jeg har ingen sånne tanker, så jeg hadde ikke noe crew å føre over, så jeg har bare vanlig 100% crew med noen få prosenter. Ja, jeg har jo STB-1, så dette er jo
Jeg har jo et firer crew på den. Det betyr at jeg har for så vidt maksimal gun handling på den. Så det skal bli litt interessant å se. Der har vi første mål i 9-7. Skal vi se om vi treffer han. Det gjør vi. Men vi snart sånn en bit. Oi, høyre oi. Side. Der faktisk sto den 263 og dytta meg i rasken. Ja. Den går ikke gjennom, altså. Nei, jeg er skada 34 i siden i hvert fall. Så det... Skal vi se, nå får vi teste gun potential for den. Hiten, altså, den er for treg, altså. Dette er ikke til å stole på. Jeg liker ikke hit. Den jævla russeren som driver og kjører foran meg hele tiden. Det er en careful aim på E100. Nei, jeg treffer ikke der jeg skal. Nei, jeg traff ikke. Jeg så det ut som jeg skulle treffe, men... Jeg tok en gun her. Men kanskje hvis han kommer... Skal vi se... Det føltes som det var bra gun depression, men jeg vet ikke... Ja, det føltes litt. Det er ikke som CD-scen. Det er ikke. Oi, der tok du han, ja. Som jeg akkurat skjøt på. Foreløpig har jeg faktisk dinga litt i mantet. Eller, det vil si, de har dinga på meg. Du har jo den der beskyttelsesmantelen, så den er jo, ser jo solid ut, så du kan jo sikkert dinge et oddeskudd med. I hvert fall på eget tier, vil jeg tro at du kan det. Ja, det er den de har treffet i. Det var jo tiere som har dinget han da. Vi blir litt stillestående her. Skal vi gå og ta han 4-3 der? Han som er rett fram? Ja, vi kan prøve på det. Han vil jo prøve litt shoot on the move også. Ja, det gikk ikke bra det. Skjønt rett i bakken. Sjøen, ser du sånn? Ja, det overlever han ikke hvis han prøver å kjøre på nedsida, tror jeg. Jeg vet ikke hva som står på andre siden der, men vi kan jo oi. Se hva vi... Det var et hus som spratt frem og stilte seg i veien her. Klarte å få gitt den igjen. Surprise. Hva er det Jingle sier? Bøtsex? Bøtsex, ja. Har vi et eller annet på toppen her? Skal vi se om vi treffer han? Oi, det gjorde jeg ikke. Ja, vi traffet faktisk. Backhand, ja. Hva gjør han der oppe? Men hvordan har han kommet seg opp dit? Oi! Det var ikke så smart. Det var et par til der. Det var backhand faktisk. Ja, det var artilleriet som tok det, sier jeg. Ja, men altså, ja, han var en av de som traff. Ja, den tieren der, critical hit er vi. Altså, den føles litt som, den føles ikke veldig agile, altså den har en topphastighet på, jeg tror ikke jeg kom over 40 når jeg kjørte over. Den føles litt som en sånn stock STA-1, for de som har spilt det. Det ser litt som småtung i... Følg meg et par hit på den IS-4 der. 50% hitrate ser det ut som. Det var en V-Tauf i tillegg. Men det som overrasket meg var at til synlandet så virker gun depression bra, men jeg tror tanken er litt høy. Det er det vel det der, at tanken i seg selv er høy, så du... Der jeg tror jeg klarer å få gun der. Åja, IS-4 og 215B-en. Jeg vet ikke helt, jeg føler at det er et eller annet som mangler her. Det var liksom ikke... Hva skal jeg si? Jeg følte ikke at jeg kunne kaste skuddet av gårde. Og når jeg først ventet litt, så... dinget jeg. Ja, altså nå lever jo jeg for så vidt for medium tank, så dette er jo både den her og CD-scenen med å prøve. Jeg spiller jo stort sett bare i medium tanks, men om, hvis vi skal se på STB-1 da, som er tieren til japanere, så er jo det en veldig, veldig bra tank. Men den har en
ikke optimal gun handling. Så hvis du kan leve med det og forstå hvordan du utnytter det, så har du en killer tank mellom hendene. Og det er litt det jeg ser etter i tanker, spesielt medium tanker, er hva er det som er styrken til tanker? Hvordan kan vi på en måte forsterke den? Hva kan jeg bruke? Er det gun depression? Har jeg T-62A-tørrhet som ingenting kan trenge gjennom? For eksempel, er jeg rask? Er jeg agile? Men jeg klarer ikke å... Vi må nok ha en runde til, for jeg klarer ikke helt å posisjonere STA-2 i en kategori. Den virker ikke spesielt treffsikker, ikke var den spesielt rask heller. Nei. Og du kan ikke ta noe særlig med juling, for du har jo... Ja, du kan jo sikkert bounce et vanskelig i tunnelen, men ikke noe du kan stole på, for det er store weak spots på tørretten. Ja. Så hva skal vi si? Altså, hva hvis vi sier... Altså, gunnen føles litt som en super Pershing. På grunn av lav pen, og så føles tanken som en litt sånn giktbruden Pershing. Ja. Ja, du har nok rett i det, men det er klart feelingen i forhold til en Pershing er jo ikke... Pershingen har jo en lang tørret som liksom du bare slenger over en bakketopp. Ja, altså... Men ja, men Pershingen er også den litt all-rounder-tanken. Den er ikke spesielt bra i noen ting, men den er ikke spesielt dårlig heller. Nei. Du får sånn der jack-of-all-trades, master-of-none-type tank. Nei, litt blandede følelser må jeg si. Jeg sitter med i første runde i STA-2. Ja. Her har tydeligvis Mitsubishi en del å forbedre, og det var kanskje derfor de lagde STA-3 og STA-4 også. Ja, liksom prøv igjen. Vi prøver igjen. Sånn, forsøk 2. Ja, jeg så på, nå så vi jo ikke på noen postgame stats, så ikke var det noe spesielt å skryte heller egentlig. Selv om av en eller annen snodig grunn, så havnet jeg på førsteplassen med... Rett i underkant av 1000 damage. Jeg fikk jo mye assist da, men jeg følte ikke at det var noe... At det var noe på en måte fortjent posisjon. Det er nok fordi at du blir belønnet som en level 8 i en level 10 kamp. Jo da, men allikevel. Jeg ser i hvert fall her at vi er opp mot 9-re. Ja. På Levanka, og vi får gå til venstresiden og se om vi klarer å få gjort noe med fienden der. Nå prøver jeg en annen loadout, og kutter jeg ut heaten. For den synes jeg er ugrei, altså, å jobbe med. Ja, ja, jeg prøvde et par heatskudd på IS-4'en uten at det penetrerte noe mer av den grunnen, men... På forrige runde. Ja, den kan være slem. Se hva som skjer her. Nå er vi 34, og så... En par T49'er. Ja, vi har det. Det er klart, nå har vi jo til synlig en god gun depression, men nå er tørreten veldig midtstilt på den tanken her, så den lurer deg litt, selv om du peker tørreten ned, så blir du litt lurt, sant? Du snakket med 49, ser jeg. Ser jeg ikke hvordan de her står, mens... Arteri her? Ja, det er et arteri. S51, han er ikke så veldig treffsikker heller. Oi, der bomma jeg faktisk. Den treffer jo, men jeg har siktet på en måte lenge inn, føler jeg, på det jeg skyter på. Ja, det har jeg også gjort. Jeg merker jo at med en gang jeg snur på tørretten eller kjører tanken i en eller annen retning, så merker jeg at du får penaltyen med en gang, altså. Den er ikke usynerfen. Ja. Selv med rammer og... Jeg ser ikke toppen på det. Det er litt aggressiv her, da. Der ble jeg lurt av min egen. Gunderpersen, gitt. Ja, da fikk du han i hvert fall. Med en mindre. Ja, nydelig skutt, nydelig skutt. Der er han i litt trøbbel, nå kan vi gå frem.
Nå er han ferdig. Det er pent. Bare et skudd på CD-scenen, så er han ferdig. Der er han ferdig. Da har vi tatt vår flanke. De har enda ikke rydda den andre flanken, så da kan vi vel, det er vel egentlig best å bare gå rett på vel. Ja, jeg tror det. Jeg er på av den retningen jeg satt. Jeg ligger i 45 nå, og det er toppfarten på tanken. Og hvis jeg svinger, så synes jeg, ikke bare synes, jeg mister hastighet med en gang jeg svinger. Ja. Jeg har ikke fått ordentlig prøvd shoot on the move, bortsett fra det i sted, da. Det var jo med heat, så da kan man jo, der har vi en IS-4, da kan vi jo se på han, om vi klarer å gjøre noe med han. Det klarte vi ikke. Jeg tror jeg blir litt lurt av det her, jeg tror de er på andre siden av denne åsen, denne. Ja, du kan ha rett. Vi skal jo være litt oppmerksom på venstre flanke her også, men vi har en CDC og en nier tankdestroy på vår venstre. Ja. Så de dekker for så vidt den, så vi kan rimeligvis trygt gå opp på toppen og se om vi kan få brukt den gunner pressure til noe fornuftig. Ja, det høres ut som en god der fikk. Ja, vi er en 54. Kom igjen da. Vi klarte å gi han en liten overraskelse. Oi, det var ikke mye presist. Men dynga han i fronten. Hit da, jeg skyter bare med standard. AP. Weak spot-messig, så gjør det noe skade. Men jeg kan ikke si at den er veldig presis. Man begynner å vinge og vrikke på tanken. Nei, det har du nok rett i. Han er litt tung, synes jeg. Han er ikke rask til noe, så liksom sammenligner jeg med medium da. Han er litt sånn, er ikke fullt så treig som Super Pershing der, som også egentlig er en medium, men... Men jeg merker jo helt klart at... Ikke jeg svi for ikke å ta med... Med, hva heter det? Brandslokkingsapparat? Ja. Litt... Incident. Vi har ryddet bak her forresten, det er bare han igjen. Bare skjønner fyren igjen, ja. Nå er vi jo mer på vår tier, liksom det er ikke 100 vi er opp mot, det er liksom 704'er og sånne type ting, så føler jeg at vi klarer å gjøre skade, men jeg føler også fremdeles også at vi... Skal jeg prøve å skyte mens jeg kjører? Det gikk rett vest. Ja, jeg trivdes bedre når nierne var på en måte... Ja, det er ikke noe shoot on the move, i hvert fall uten noen skills, så kan du bare gjøre det med det. Ja, jeg har jo det da, og jeg synes fremdeles ikke det var så mye å skrive da. Ja, du er på topp igjen, jeg... 14 skudd, 6 hits og 5 penetration, så var bare en jeg dinget på. Det var mer bombing, nå prøvde jeg å skyte mens jeg kjørte. Og det gikk dårlig. Jeg skal åpne... Hvis jeg bare... Vise det du nevnte, siden vi ikke viste på Scrim Stats for den forrige. Så ser vi at du er på toppen, og jeg er på... femteplass, og vi er begge har gjort under 1000. Men det er vel at vi er tier 8 i en tier 10-kamp som gjør det. Det er ingen... Jeg treffer på avstand. Hvis du sikter helt inn, så treffer jeg, ja. men jeg kan ikke si at jeg treffer akkurat der jeg sikter. Nei, du må stå stille. Han virka bedre som en hillfighter enn det han gjorde som husgjørnefighter. Ja. Fordi at vi har manteren og vi har mukan ding igjen. Den har en dispersion på 0,37 på 100 meter. Det er ikke fryktelig bra. Og med accuracy nerfen, med tanke på at man skal treffe mer ytterkanten av dispersion circle, så du må ikke påregne at du er lagets skarpskytter, altså det må du ikke med STA-2. Jeg likte meg egentlig best på sånn, skal vi si, medium to short range, altså alt fra 50 til 150-200 meter, synes jeg den fungerer. Ja, jeg
Skal vi sammenligne, da, for å runde av, så hadde jeg måttet ha valgt, så hadde jeg uten tvil kjørt den franske. Vet ikke hva din feeling er. Min feeling er, skal vi sammenligne de to, så er det ikke noe tvil om hvilken tank jeg hadde gått i anskaffelse av, med tanke på at begge to ikke har premium matchmaking, så følte CDC'en til franskmennene mer komfortabel å kjøre. Den hadde mer features som på en måte jeg verdsetter i en medium tank. Jeg tror kanskje at denne tanken her vil være mer nybegynnervennlig, i og med at den limiterer deg i hastighet. Du kan som måte ikke rase inn i situasjonen. Kommer ikke i problemer fort. Ja, korrekt. Så den er kanskje litt mer nybegynnervennlig, og du har, og gunnen er helt ok. Det er ikke noe for så vidt galt med den. Du kan stole på tørret litt grann. Hullet, nei, det kan du ikke. Du er ikke rask. Litt super pershing slash pershing feel over det hele. Jeg tror, på tross at jeg har STB1, så tror ikke jeg at dette kommer til å bli en crewtrainer for meg. Men jeg må jo si at tanken er jo helt, det er helt ok. Men det blir litt sånn subjektivt også, i og med at jeg kjørte den franske først, og jeg forelsket meg ikke i den, men jeg likte den bedre. Nå introduserte vi jo i forrige greie en approval, om man var godkjent eller ikke. Jeg føler at den her er unconclusive. Ja, all evidence points to inclusive. Ja, jeg tror det at, kan ikke si at den er dismissed, eller at den er liksom, ah nei, dette her er ordentlig crap, ikke finn deg på å sette deg i en sånn igjen, men jeg tror det er en sånn, hva man føler litt på selv, fordi den sammen med Super Pershingen, som er en veldig merkelig tank, som går veldig tregt, den går jo tregere enn veldig mange heavy tanker, så er den her også litt sånn at du kommer deg ikke fort opp i problemet, men du kommer deg ikke ut av problemet hvis du er i de heller. Så det er, prøv selv for å finne ut om du liker den. Testserveren er oppe nå, så kom innom og test den før du kaster bort 7500 gull på den, tror jeg vil ha sagt. Ja, dette er en, ja, det er en medium tank, og du nevner superhushing, men dette er ikke noe flanker, og den kan ikke bli spilt som en flanker heller. Blir du stående i det åpne, så dør du med den tanken her. Du kommer deg ikke unna noen ting. Nei, så, og derfor så tror jeg sier at prøven å finne ut hva du syns, det var ikke min greie. For dem jeg har superpushingen, jeg hadde heller kjørt den enn denne, for den tåler jo i hvert fall litt. Ja, indifferent. Jeg kan ikke sette et stamp of approval på den, men jeg forkaster den ikke heller. Som jeg sa, jeg tror CDC'en vil være mindre nybegynnervennlig enn denne her, nettopp fordi den har jo enda mindre armer, og du kan komme opp i problemene enda fortere. Så denne vil nok være enklere på en måte å gjøre det helt greit i. Ja. Men CDC'en har mye mer potensiale enn denne har. Nei, da blir det sånn. Det er vår uoffisielle mening. jeg må si det. Kommenter gjerne hva dere mener hvis dere har prøvd den på YouTube. Liker du videoen, så ta gjerne og putt en like og subscribe hvis du liker innholdet jeg gir ut. Og det er vel egentlig det. Det gjenstår jo bare å si ha det bra. Takk for at dere så på, folkens. Så ses vi neste gang.